Oslo Lufthavn Gardermoen. Nå er kaptein Slåra skiltet med sikkerhetsbeltet. Kan dere reise dere? Inntil da ber dere om å bli sittende fast på en tolv stolryggende bord i en loddrett posisjon. Har bagasjehylden lukket samt at håndbagasjen ligger på plass. Mobiltelefonen kan slås på når skiltet med sikkerhetsbeltet er satt av på røykingen. Jeg har først tillatt når dere har kommet inn i angittlige røykeområder. Kaptein og hans besetning håper at de har du flyreist med et reise Star Alliance. Takk for denne gang og på gjensyn. Welcome to Oslo Airport Gardermoen. When the captain turns off the seatbelt sign, you may leave your seat. In the meantime, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seatbacks and tables upright. Keep storage compartment doors closed and leave cabin baggage in place. Please wait to turn on mobile phones until the seatbelt sign has been turned off and smoking is only allowed in designated areas.